Ja, velferdshuset har jo vel lenge vært en tanke for Samskipnaden, i alle fall i de siste 3-4 årene. Det har sikkert vært en gryende tanke i mange år, men nå er vi i gang med realiseringen av det. Og det er jo litt av et prosjekt. Det er 12.500 nye kvadratmeter i tillegg til sportssenteret som allerede nå er ca. 5.000. Det blir jo gigant her på Ullandhaug. Det blir i tillegg veldig vakkert, og det blir veldig funksjonelt. Og det blir på en måte sånn high street. Alle Samskipnadens produkter blir samlet i ett bygg. Jeg er helt sikker på at det kommer til å tilføre campus noe helt fenomenalt. Altså, dette kommer til å bli et referansebygg for hvordan dette skal gjøres i fremtiden på en campusuniversitet. Sport kommer jo til å få en fenomenal løft med padelbaner og med et klatrevegg som er på en måte, det blir en referansevegg det også, tror vi, i norsk målestokk. Vi får 1000 nye kvadratmeter med sånn en crossfit-boks og med atskilt gruppetimelokale, sånn at vi ikke får for mye støyforurensning og mange som går oppå hverandre. Men vi har tro på den treningsformen fremover. Vi skal ha inn et høyintensitetsområde med tredemøller og vektstasjoner, og vi skal beholde de konseptene vi har fra før av. Dette kommer til å øke kapasiteten vår med, for sportssenteret sin del, fra 4-5 000 opp til 6-7 000 medlemmer. Det kommer ikke til å være noe problem i det hele tatt i dette bygget. Så det er lett for at vi blir Norges største treningssenter hvis vi ikke allerede er det. Altså både i kvadratmeter og i antall kunder på ett senter. Byggeriet kommer til å bli en prøvelse for kundene våre, dessverre. Det kommer til å bli en prøvelse for ansatte, og det kommer til å være en prøvelse for egentlig alle som er involvert. Fordi at 2 bygninger som skal kobles sammen på en fornuftig måte, sånn at det føles som et byggetrinn etterpå, det er ganske komplisert. Vi må tåle ganske mange midlertidige løsninger i perioder. Vi skal prøve å få de periodene til å bli så kort som mulig, men enkelte ganger så må vi nok kanskje til og med stenge ned tilbud. Kanskje vi står uten vann en dag, kanskje vi står uten strøm en dag. Det er ting som kan skje som på en måte ikke vi er herre over, men vi må nødt for å gjøre det for å få sydd sammen disse byggene. Og vi håper jo at kundene våre kan bære over med det og tenke at ok, dette blir så bra i andre enden, at vi lever fint med det. Altså. Vi må bare bli vant med i en periode at det er kanskje litt bråk, kanskje litt feil lys, kanskje litt dårlig ventilasjon, eller kanskje litt for mye ventilasjon enkelte plasser. Men i alle fall så skal vi gjøre det beste ut av det, og entreprenørene som får jobben, de har dette som øverste sak på agendaen, at vi skal kunne drive dette senteret steinbra mens vi har en svær byggeplass rundt oss. Men det er ganske viktig at byggene henger sammen på den måten. Vi bør ikke i fremtiden være fragmenterte rundt på forskjellige plasser og campus. Vi bør ha alt i ett bygg, hvor alle tjenester kan leveres under ett tak, og sist fremstå som en leverandør til komplette tjenester. Det vil også gjøre at kundene vil forstå hva vi driver med og hvorfor vi er der, og at vi faktisk er ganske viktige i forhold til deres velferd og deres studentliv i sin helhet. Huset skal også betjenes av i stor grad av studenter. Vi satser på i så stor grad som mulig å ansette studenter som er kanskje 1 år eller 2 ut i studieløpet og har lyst til å ha dette som en ekstra jobb. Vi har mange funksjoner i dette huset som skal dekkes inn, ikke minst i sportssenteret. Det kommer også til å være masse frivillige arbeidsplasser som studentene i studentorganisasjonene, og det kommer til å være et yrende liv i dette huset, og sykt mange kommer til å ha sin arbeidsplass helt eller delvis her inne. Hvis vi bare er der som vi er, så er det egentlig på en måte en slags tilbakegang. Da forvitrer vi, folk slutter hos oss, det er ikke så kjekt å jobbe her, vi får ikke utvikle oss, og heller ikke utvikle produktet. Og produktet forvitrer til syvende og sist også for kundene, sånn at vi på en måte står med en løsning som vi egentlig hadde allerede i 2010. Det er antagelig ikke godt nok for å levere et topprodukt. Så vi må på en måte, vi er nødt for å gjøre dette, vi er nødt for å skjerpe oss og bli enda bedre. Så dette kommer til å bli Norges flotteste studenthus når det står ferdig i løpet av kanskje til jul 24, eller kanskje litt senere, men i alle fall så er det som er meningen i hvert fall. Sånn er det bare. Vi satser på at dette blir steinbra. Klarer jeg med det? Jeg vil ikke snakke mer om det. Da måtte jeg si, jeg tar det jo bare rett for. Noe kan du bruke, du. Ja. Ja. Jo. Jeg får se bare hvordan jeg ser ut.